Hva regjeringen velger å bruke penger på, det påvirker både hverdagen til folk og verden rundt oss. Noen får mer, mens andre får mindre. Men hvordan hadde det sett ut hvis Rødt fikk bestemme? Nå har vi laget vårt eget alternative statsbudsjett. Det viser oss at det er mulig å få forskjellene ned, samt føre en mer rettferdig miljøpolitikk. Så hva betyr det i praksis? Nå skal vi gå gjennom hvordan statsbudsjettet vårt vil følge deg gjennom livet, fra vugge til grav. Se for deg at du er nyfødt. Da har du på en måte trukket et lodd i livet, nemlig hvem dine foreldre er. Vi i Rødt mener at det skal bety minst mulig hvilken familie du fødes inn i. Det er derfor vi er mot Forskjells-Norge. Derfor rigger vi om skattesystemet ganske kraftig. Vi ønsker et mer rettferdig inntektsskatt, og vi ønsker å innføre en dynastiskatt som skal hindre at makt og rikdom går i arv. Dette blir skatter som i all hovedsak betales av de som har best råd. Det blir for eksempel ingen økning i inntektsskatten for alle de i Norge som tjener under 600 000 kroner i året. Økte skatter gir også mer penger i felleskassa. Vi ønsker med det blant annet å bruke mer penger på gratis tannhelse til alle under 25 år, og billigere for alle over. Dette vil koste 3 milliarder kroner. I tillegg så øker vi engangsstønaden til 90 000 kroner, så at alle barn skal kunne få en god start på livet, også om foreldrene ikke har rett på foreldrepenger. Etter et år eller to begynner du kanskje i barnehage. Da vil du trenge mange trygge voksne mennesker rundt deg. Rett og slett flere ansatte. Det er kommunene som bestemmer hvor mye de vil bruke på barnehagene, så vi foreslår i vårt alternative statsbudsjett å gi veldig mye mer penger til kommunene, så de kan ansette flere faglærte i barnehagene. Og når du blir 5 år, slipper foreldrene dine å betale for barnehageplassen din. Vi ønsker nemlig at alle barn skal få gratis barnehageplass. På veien dit innfører vi nå gratis barnehageplass for alle 5-åringer i Norge. Dette koster 891 millioner kroner. Etter hvert så begynner du på skolen, og kanskje vil du gå på fotball, håndball eller korps. Men det er ingen selvfølge at dine foreldre har råd til å betale for det. For 1 av 10 barn vokser jo opp i fattigdom og kan se langt etter å delta på for eksempel fotball. Vi har også sett eksempler på at barn blir sendt på skolen med tomme matpakker for å skjule at familien ikke har råd til mat. Sånn kan vi ikke ha det. Derfor så vil Rødt øke barnetrygden for barn mellom 6 og 18 år til 1192 kroner. Vi vil også bruke 460 millioner kroner på å sikre at barn i familier som har sosialhjelp som inntekt får beholde barnetrygden. Den mister mange nemlig i kommunene i dag. I tillegg øker vi barnetillegget for uføre. Det vil hjelpe de som er så syke at de ikke klarer å jobbe. Dette bruker vi 350 millioner kroner på. I tillegg bruker vi 80 millioner kroner til å jobbe mot barnefattigdom. Når du kommer i tenårene, så blir du kanskje en av mange unge som engasjerer seg i klimakampen. Da skal du vite at vi i Rødt står på klimastreikernes side. Vi kutter i oljeleting, vi satser på fornybar industri, og vi bruker mange tusen millioner på kollektivtransport. Vi ønsker å bruke 3000 millioner på jernbane, og 1700 millioner på kollektivtransport. Vi innfører også en helt ny ordning som vi har kalt klimarabatt. Den består i at vi for det første øker CO2-avgiften kraftig. Da blir det blant annet dyrere å fly langt, fordi store utslipp skal koste. Men for det andre så gir vi pengene tilbake til alle som har lav eller vanlig inntekt, sånn at vi ikke skal få en urettferdig miljøpolitikk. Tenåra er også tiden for å oppdage at verden er urettferdig. I budsjettet vårt setter vi av penger til å ta imot 5000 kvoteflyktninger. Det redder ikke verden, men det hjelper litt. I 20-åra begynner du kanskje å lete etter en fast jobb, så du kan både få boliglån i banken, planlegge ferier og vite når du får lønna inn på konto. Men det er ingen selvfølge. I mange bransjer er det vanskelig å få en fast stilling. Da trenger du en fagforening som kan hjelpe deg. Og vi gjør det lettere og enklere og billigere å være fagorganisert ved å øke fagforeningsfradraget helt opp til 7000 kroner. Dessuten gir vi mer penger til kampen mot sosial dumping, både til Arbeidstilsynet og til fagbevegelsens egne prosjekter, som for eksempel Uropatruljen på byggeplassene. Årene går, du tipper 30, du stifter kanskje familie og får barn.
Da merker du i hvert fall hvordan regjeringens politikk påvirker livet ditt. Når de for eksempel underfinansierer sykehusene, møter du kanskje en sommerstengt fødeavdeling. Vi i Rødt, vi går motsatt vei, så vi bevilger 1,6 milliarder mer kroner for å sikre sykehusene våre. Og mens regjeringen øker barnehageprisene med nesten 100 kroner igjen, ønsker vi å stoppe denne økningen og innføre gratis barnehageplass for alle femåringer, som jeg sa tidligere. Og hvis du er aleneforelder, så vil du med Rødts budsjettforslag få et økt aleneforelderfradrag. Det kan bety forskjellen på om du får råd til ny vinterdress til ungen din eller ikke. Og når du kommer i midten av 30-årene, som meg selv, begynner du å merke tidsklemma på alvor. Det blir vanskeligere og vanskeligere å kombinere barn og jobb. Det resulterer ofte i at vi reduserer stillingen vår på arbeidsplassen. Det er dårlig både for økonomien vår og pensjonen vår. Derfor setter vi av penger til forsøksprosjekt med 6-timersdagen, fordi kort arbeidstid er bra for likestillingen, for helsa og for miljøet. De aller fleste av oss er i jobb i 40- og 50-årene. Men fortsatt er det 100 000 mennesker som ikke er i jobb, enten de er arbeidsledige eller får syke til å jobbe. Vår jobb må være å ha et velferdssamfunn som sikrer at ingen faller utenfor. Derfor forsterker Rødt sikkerhetsnettet i vårt alternative budsjett, blant annet med 2500 flere tiltaksplasser for folk som sliter med å få jobb, styrking av overgangsstønad og arbeidsavklaringspenger, og ikke minst økte sosialhjelpssatser. Etter mange tiårs arbeid blir du til slutt pensjonist. 10 000-vis av mennesker ender dessverre opp på minstepensjon, som er under fattigdomsgrensa. Og i denne gruppa finner du mange enslige kvinner som har jobbet deltid eller ikke vært i jobb, fordi de vil ta seg av hjem og barn. Dette er ikke en velferdsstat verdig. Minstepensjonistene våre trenger et løft. Derfor bevilger Rødt 622 millioner kroner for å øke minstepensjonen. Så skal vi alle bli gamle en gang, og da er det jo trygt og godt å vite at ute i kommunene finnes masse dyktige folk som har som jobb å ta godt vare på oss. Problemet er at veldig mange kommuner sliter med økonomien, og med det må kutte i tjenester som vi allerede er eller kommer til å bli avhengig av. Derfor foreslår vi å øke kommunens frie inntekter med 7000 millioner kroner. En dag tar livet slutt, og herfra må du klare deg selv.